What's up, bro? Ja? Jeg kjør! Nei, den tar ikke din dyr! Den er syk, ja. Alright, velkommen tilbake til en ny Seb-vlogg. Peace. Det blir en liten tramp-sesj, søndags kveld-sesj. Har jo meldt at jeg skal kjøre vlogs hver fredag og mandag, så må jeg bare få på litt. Det er ikke alltid at alle vlogsene blir som VM-vloggen, eller som en av dem, men uansett, det er fett å bare få ut litt content, og bare, yeah, I don't know, just jump on the trampoline, do some tricks, good vibes, good songs, yeah. Like til videoen her, om du digger å se på vlogsa. Jeez! Altså, det er brekket da, foten. Var det vondt? Nei, det er brekket foten. Må ikke gjøre det. Nei, må ikke gjøre det. Må jeg høre casual transition. Cop the BMW, new deposit, I picked up another bag, like fuck it, I'm a cow. Jeg kan sette deg og chill litt da, ikke jeg? Jo. Jeg synes det. Jeg vil tenke på akkurat samme. Chill da? Ja. I had planes flying, crowds screaming, money counting, chains clanking, shit, I guess that's how it sound when you win. I ain't joking, do it sound like I'm kidding, I've been making like 2,000 a minute. So high up through the clouds, I was swimming. I'm probably gonna drown when I'm in it. I bet she gonna get loud when I'm in it. And we might have a child. I don't love a hoe after we fuck, she can't get near me. Only bitch I give a conversation to a Siri. My pants are mirrored. Yes, I'm winning clearly. I'm the chosen one, see my potential, so they fear me. Lately I've been praying, God, I wonder, can you hear me? Thinking about the old me, I swear I miss you dearly. Stay down till you come up, I've been sticking to that theory. Every day about it, I'm exhausted and I'm weary. Make sure I smile in public when alone, my eyes teary. I fought through it all, but that shit hurt me severely. I've been getting high to have behind my insecurities. Taking different pills, but I know it ain't. Cop the BMW, new deposit, I picked up another bag. Like fuck it, I'ma count while I'm in it. I had planes flying, crowds screaming, money counting, chains clanking, shit, I guess that's how it sound when you win. I ain't joking, do it sound like I'm kidding. I've been making like 2,000 a minute. So high up through the clouds, I was swimming. I'm probably gonna drown when I'm in it. I bet she gonna get loud when I'm in it. And we might have a child when I'm finished. Never put out a weak verse. Homicides when we lurk. I'm stuck to my feet hurt. When putting them street verse. Hei, det er filmeren. Det blir her. Sånn. Sånn, sånn. Og så er det sånn. Og så litt sånn, en sånn. Og så en tommer ned. Sånn. Hva betyr det? Slack. Hæ? Slack. Ja, film her. In a deep search, anxiety killing me, I just wanna leave her. When they ask if I'm okay, it just make everything seem worse. Trying to explain your feelings sound like something you reheard. Stab me in my back with a clean smirk. Looking so deep into your eyes, I can read your thoughts. Shut the fuck, I mean, please don't talk. I done been through too much and I don't need another loss. Put that on every war scar for every battle I'll fight. BMW, new deposit, I picked up another bag like fuck it. I'ma count while I'm in it. I had planes flying, crowds screaming, money counting, chains clanking, shit, I guess that's how it sounds. Alltid digg å få inn litt tramp på en søndagskveld. Hva klokka? Skal vi se. Halv ti. Så da ble jeg inn. Se Kompani Lauritzen. Missa det i går. Følger jeg på det. Det er jo sykt fett. Jeg er jo som sagt i karantene. Har typ 2-3 dager igjen. Jeg skal teste etter 7. dagen. Så nå er det test. Så nå er det test. Let's go. Gi den mannen en pinne i nesa da. Litt grann et hår her. Det var brutalt altså med covid-test. Det går over fort da, men det jammer meg brutalt i starten altså. For jeg våkner opp litt. Om man kan si det. For jeg våkner opp om morgenen. Du spør meg, hvordan våkner du en mandagsmorgen? Da sier jeg, jo, jeg tar covid-test. Halv ti? Jævla psycho. Hvem er det som bestiller seg covid-test klokka 9:30 en mandag? De kan bare må stå opp tidlig, på en måte. Så nå er kampen i gang da. Halv ti, ett minutt. Bom, bak i munn, opp i nesa.
Åh, fy flate, ass. Må ha laget litt frokost, da. Lag noe sykt. I got them skills, bro. Har du frokost? Da snakker vi om det å ta flykick på mandagen. Ta flykick på Dan, før Dan tar flykick på deg. Morten Ram, quote. Preach. Chillen, bro. Leke med logos. Leke litt med logos. Før trening boost. Ha det! Fant du fra den her i dag? Lag to innerrailer, typ. På gresset. Kan jeg bare øve litt på transfer og sånn. Var det feit? Fy flate for fint vær. Shorts og t-skjort. Yes, sir. Kommer til å være så farlig bak rattet i dag, ass. Hadde du ikke gitt litt for mye oboi, kanskje? Litt for mye oboi. Hvis jeg blir stoppet av polisen nå, så kommer jeg til å være helt fucked, ass. Fordi jeg har drukket litt for mye oboi. Travis! Ikke gjennom på en måte her. Laget jo brått en ny spilliste på Spotify med de topp 100 sangene siste tre årene. Hvis dere vil sjekke til spillista, så linker jeg den under. Så kan dere sjekke ut. Gotta grab my backpack. Ok, men da har vi faktisk kommet oss til Granåsen. Det er en sånn trappetrening. Vi bruker å trene litt om sommeren. Spenst og spreng oppover den trappa der. For å hoppe på en fot og jampfot og sånn. Nå har jeg ikke trenet på lenge, det har vært skisesong og alt mulig. Så da har jeg ikke gjort like mye sånn her trening. Nå skal jeg starte på en, så blir første treninga i trappa, som vi kaller den her. Så blir det godt å komme i gang. Ta cirka en time med litt diverse. Så skal jeg starte med å jogge meg en liten runde. Og så skal vi helpe litt oppi der. Jeg er jo fortsatt i karantene, men jeg kan jo færre gjøre ting så lenge jeg klarer å holde hvertfall 2 meter avstand til folk. Så jeg får ut nå, litt tidligere på dagen, så det ikke skal være så mye folk her. Det er perf. Finessen. Finessen. För jag har kommit till insikt, huh? Livet är dyrbart. De kallar mig för kåken fast jag sitter på fyrtal. Ser mina fotspår i dagarna fortgår. Jag jobbar hårt och lämnar barnen på skolgården. Har kul på vägen i min ständiga drivkraft. Från morgon till midnatt finns inget som liknar det jag gör tills jag... Då uppvärmningen är färdig. Nu ska jag gå där. Lite ett benshopp, jamfot, spräng i på nu. Hon glider ju lite pasta med pesto. Du kan se mig en bar helt bladig på Bali. Sjunger karaoke, slick, quick, bloody daddy. Och även om jag bränner upp alla cashen, känner jag nog lite som fuck it, whatever happens. Jag tar bara med mig en sak som jag lärt mig. Jag var som en ändå ska ha kul på världen. Skiter i bra, skiter i bättre. Snakket litt med Birk på telefonen, så ble det en liten pause, men nå er kampen i gang igjen. Det ble faktisk helt strålende sol på typ 5 minutter, så kjører vi på videre. Fy faen, så ræva liksom. Det gikk greit i starten. Og så bare, stivnet helt sykt. Det hadde ikke noen ting å komme liksom. Men fra i dag kan jeg kun gå en vei. Og det er oppover. Første gangen er alltid tungst. Nå måtte jeg trene oss ned på. Det er samme måned da. Uansett, de går foran den første treningen i banken. Så er liksom kampen i gang da. Sommeren er i gang. Grinden frem mot neste sesong er i gang. Om det, tror jeg kan bare avslutte vloggen her. Takk for alle som har sett på. Subscribe om du er ny. Preach om du er en OG sub. Ny vlogg hver mandag og fredag. Sub-vlogg, we out. Kjenner jeg noe lite som fuck it, whatever happens. Jeg tar bare med en sak som jeg lærte meg. Hva som en hender skal kule.